Får ni skruva på så lyser den röda lampan där och det betyder att då är vi på. Så när röda lampan här lyser då är jag på video, då tar vi upp video. Om vi inte den lyser så är det något som är galet. Ska ni bara se ifrån. Ska vi starta på 1.3 om potensa. Man får för det bara ett par praktiska information. Det betyder att där har några videon allerede kommit upp från team 1 och 2. De ligger på första sidan på Himmeldex. Och där kan du bara då trycka på videon så kommer den upp. Så som detta här. Jag brukar använda passord och det ska det inte vara. Så det ska jag fixa, snacka med tekniker. Så då kommer du direkt dit. Och där ser du att där är begynnelsen som ni huskar och så kan du få det här är en så kallad tvåkanalsproduktion. Det betyder att ni kan välja om ni vill se på tavla eller om ni har lust att se på PowerPointen. Och visst du då bara tar den knappen där och switchar där nu. Så ser du att då ser du projektorn och det här är på en måte omöjligt att se projektorn då särskilt visst det lite. Och då kan ni bara byta om den där. Hvis ni trycker på knappen där så väljer du om du vill se tavle eller projektor. Så det är därför vi brukar MediaSight och inte YouTube sånt som vi gjorde i fjol. Så detta är relativt nytt. Men vi ska pröva oss och faktiskt lägga det på YouTube. Så att vi har det både och. Men här kan ni alltså välja om ni vill se det ena eller det andra. Så kan ni också tror jag välja fullscreen. Det är ska vi se hur det görs. Det måste jag ta och finna ut. Så ska jag prova att finna ut det efterpå. Men visst du väljer här så kan du se att visst det här gick lite trögt, du vill inte se det här i vanligt tempo så kan du ha det i 1,4 här nu. Så visst du då slår på ljuden. Vi ska lägga samman ett sånt uttryck då lägger vi samman de uttrycken som är samma familj. Så hör du att det blir lite mycket mustamme. Okej, AB där och AB där. Men det kan vara grett att visst du syns det går lite för trögt, särskilt visst det är slow talkers. Så kan du spida lite upp sånt som jag faktiskt YouTube där gör. Du synligt står föran där då. Och det gör du alltså här nere en 6 2 0 5 faktiskt också och så 1 0 då. Då är vanligt. Men 1 4 tror jag kan vara bra, då ser du eller visst du har haft 1,5 då så är cirka 45 minuter delt på 1,4. Ska vi se vad det blir. 45 minuter delt på 1,4. 32 minuter. Så det betyder att det ser den 45 minuter på en halvtimme. Så det kan vara grett att göra det, visst dere syns det går lite trögt. Så vill jag bara fortsätta och uppfordra dig att bli med på Facebookgruppen vår. För här kommer du att lägga ut en del information, så bara bli medlem på den. Det du gör då, när du är på första sidan, så bara går du på mat 001 och då är första du får upp då. Och så tror du bara join här nu på den knappen här nu. Så kan jag acceptera dig och då blir du medlem av gruppen. Det dere også kan gjøre, det at vi har en egen avis på Høgskolen i Molde, og den heter Panorama. Og dere kan gjerne også følge den på Facebook, og der, det er egen høgskoleavis vi har, og der blir alt publisert, og hvis du følger med hva som skjer på campus, som det heter, så blir gjerne like den gjerne på Facebook. Og det vi da gjør er jo bare å skrive Panorama, Panorama H&M her nå og da ser du at du får nyheter fra Panorama på feeden deres på Facebook sånn ok da kan vi gå tilbake til dagens tema som er potensa ja ja Ja, det var et godt spørsmål. Så spør om det her var mat 001 TT, og det er det, TT er det ikke. TP? Nei, det er det ikke. Det er mat 001. Og da ser du at det første som kommer opp der, det er Himolde, mat 001. Det er den heter da, gruppa på Facebook.
HI Molde -mat 001. Mat 001. Så hvis du bare søker på det her, det tror jeg kan hende flere ting som heter mat 001. Man bare søker på søkefeltet mat 001, da kommer det opp såpass få alternativ at du greier sikkert å finne hvilken av dem. HI Molde, og de bare søker på mat 001 her på søkefeltet, da får jeg det opp. Sånn, og så går jeg dit. Oi, her ligger det jo en hel gjeng her. Kan ta bare approve all, tror jeg. Ja, og så har jeg confirm. Så da jobber browseren litt rann. Sånn, og sånn. Og da vi i back in business. Bra, det bare å spørre. Da går vi tilbake til temaet igjen, som potenser. Vi slår opp på side 18 i kompendiet, som A i NT lik A gange A gange A gange A gange A, og det her da N ganger. Jeg tror jeg har lyst til å skrive opp igjen det jeg skrev i stad, for jeg synes det greit som en enkel huskeregel, og dere ser det at jeg bruker å kladde litt her borte. Sånn som dette, og det vi skrev sist gang, det var det at rett og slett hvordan vi kort noterer forskjellen på pluss og minus. Og du ser at det der i tredje, det samme som den gange den gange den, mens 3x lik x pluss x pluss x. Og da ser vi at det som oppe i eksponenten her, da det ganging. Det som i koeffisienten her, da det 1 gange 1 gange 1. Så skal jeg ta og skrive opp. Skal vi ta og skrive opp noen regler her? Men jeg tror vi vil starte med hvorfor verden som den, og så konkluderer vi etterpå. Nå skal jeg vise dere i kraft av et eksempel. Dette ikke et matematisk bevis, men det viser likevel hvordan vi tenker matematikk. Så skal vi gjøre det sammen behind the scenes, og så skriver vi bare opp resultatet her, og så gjør vi litt av detaljene her. Kan dere vente til etterpå for å se om dere har lyst til å skrive det i kompendiet, eller om dere bare har lyst til å droppe det, det bestemmer dere, men la oss først se på det her. Nå tar jeg 7 gange 7 gange 7 gange 7 gange 7. Det her, så da tar jeg bare først den. Eller skal vi se nå? Nå skal jeg bare gjøre den litt annerledes. Først så tar jeg 7 i tredje gange 7 i andre. Så skal vi finne ut hva multiplikasjonen av to potenser om du da skal gange eller plusse eksponenten. Det spørsmålet her. La meg være mer konkret. 7 i tredje, det jo 7 gange 7 gange 7, 3 ganger. Right? Og nå skriver jeg på en ekstra parentes, selv om jeg ikke trenger en ekstra parentes, bare for å være tydelig, for du kan aldri ha for mange parenteser. Vi får ikke trekk for det, men det her unødvendig, men bare for å understreke et poeng. Sju i andre sju gange sju. Right? Hvor mange sjuere har vi totalt? 1, 2, 3, 4, 5. Så dette her, det 7 i femte. Så da spør jeg spørsmålet. 7 i tredje gange 7 i andre, det 7 opphøyd i 3 gange 2, eller 7 opphøyd i 3 pluss 2? Pluss. Det helt rett. Med andre ord, hvis jeg skriver, kanskje jeg får plass til litt her, regne regler.
opphøyd i Marius ganger A opphøyd i Nils lik A opphøyd i Marius pluss Nils. Den här, n här, den kallas exponent. Och om du vill så kan du sätta en pil helt överst där på sida 18. Själv om du står där så kan du gärna sätta en pil upp på denna karen där. Och skriva exponent, det kan du gärna göra. Exponent. Och a är grundtalet. Så kan ni gärna sätta en sån pil som detta här är ner på l av a och det är grundtal. Så grundtalet här är 7 och exponenten är 5. Så har vi en annan regneregel som är det att a i minus n. Jag ska gå andra vägen kanske. Med notation 7 upphöjd till minus 5. Och när det är minus där nå så menar vi då det samma som 1 över 7 upphöjd till 5. Så när vi har en minus uppe i exponenten så är det samma som 1 över. Alltså putta i källaren. Så det här minusen där nå är lite tullet sagt putta i källaren uttrycket. Alltså den minusen där uppe i exponenten har den effekten att vi putter grundtalet i källaren. Alltså under brökstrecket. Så a i minus Nils är det samma som 1 över a i Nils det. Ska vi ta och regna ut det där? Hur många sjuor är det uppe på brökstrecken? 5 ja. 1 2 3 4 5. Hur många sjuor är det nedanför? 3. 1 2 3. Vad kan du göra nu? Stryka över. 1 2 3 1 2 3. Hur många är det som överlever? Och det kan vi skriva 7 upphöjd i. Man 7 upphöjd i andra, och är enig att det är samma som 5 minus 3. Och det kunde vi gjort på lite annorlunda måte. Nämligen att okej, okay, vi har 7 i femte delt på 7 i tredje. Men vi sa ju det att ja, 7 i femte är det är. Man 7 i nere i källaren. Det är det samma som 7 upphöjd i minus 3. Right? Och så satte vi bara en liten parentes runt den där. Vi trengde det inte, men kan bara göra det lätt. Men det att lägga samman två tal som har samma grundtal, och det är viktigt. Att a:n där och a:n där är den samma. Du har samma grundtal för att kunna göra detta. Då är det samma som bara lägga dem samman. Den ena plus den andra. Och då gör vi det då. Det är den andra. 5 plus minus 3.
5 pluss minus 3, det det samme som 7 i 5 minus 3. Enig? Så det betyr at hvis jeg skal ha A i 5 Marius på A i Nils, så det samme som A i Marius minus Nils. Enig? Det to måter å se på dette på. Dette måte 1, og dette måte 2. Nå bare rettferdiggjør vi disse generelle regnereglene her ved å se på et eksempel, og så generaliserer vi. Ja, vi skjønner jo det at 7 kan være hva som helst. Det behøver ikke være 7, det kan være hva som helst. Og det samme gjelder selvfølgelig. Og det behøver ikke være 5, det behøver ikke være 3, det skjønner vi. Da ser du en teknikk som vi kan bruke, for det litt enklere å forstå et konkret tilfelle, og da skjønner vi tegningen. Det to måter å gjøre dette her på. Nå går vi altså behind the scenes. Dette resultatet. Og dette her behind the scenes. Beviset, om du vil. Eller i hvert fall rettferdiggjørelsen. Da bare skriver vi rått og brutalt ut, sånn som det er. 7 i 5. er jo 5 sjuere oppe, og 3 sjuere nede. Og så stryker vi den. Og da står vi igjen med bare 2 sjuere her nå, og det blir 2 i 7. Men 2 i 7 er selvfølgelig samme som 2 i 5 minus 3. Det var den ene metoden. Den helt legal, og den fin. Den kan vi bruke. Men det klart, hvis det blir et stort tall her nå, 7 oppe i 19, så blir det en del å skrive da. Og da kanskje den andre metoden vel så bra. Og da bruker vi denne regelen og denne regelen. Og så utifra disse to reglene her, så følger denne. Jo, hvorfor blir det? Jo, la oss se. 7 i 5. delt på 7 i 3. Så 7 i 5. det er jo bare denne ned. Men så bruker vi oss det faktum at i kjelleren er det samme som opphøyd i minus. Jo, men i kjelleren er det samme som opphøyd i minus. Ok, og da har vi produktet av to ting. Ja, når vi har produktet av to med samme grunntall, for grunntallene er jo de samme. Det er 7 der og 7 der, og sånn må det være. Det er bare da reglene der igjen. Jo, da legger vi bare sammen det, sa. Og da legger vi sammen et positivt tall og et negativt tall. Og det er fullt mulig. Det er fullt mulig å legge sammen et positivt tall og et negativt tall. Og da blir det 5 minus 3 til slutt. Og da lander vi her. Altså, vi bruker disse to, så følger denne. Så la oss ta en til. Oppe i 5. i 3. Det er bare et eksempel. Se her. Hva var det vi sa? Etter annet whatever i 3. er bam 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 3 ganger. Ja, men da gjør vi det da, uansett hva dette whatever er. Så det er 1, 2, 3. For den ytterste vi ser først, altså, det er den her, betyr pam, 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 3 ganger, og det er ganging. Sant? Det er ganging. Dette var pluss, det er noe helt annet.
Dette en helt annen business. Opphøyd I tredje multiplikasjon tre ganger. Hva nå enn som står I parentesen, og I dette tilfellet så står det 7 I femte. 7 I femte. 7 I femte. Ja, men da ser vi her da, hvis du ganger med samme grunntall her, så plusser vi. Så hva blir den, hvis vi tar disse to her, hva blir denne? 7 I femte ganger 7 I femte, det blir 7 I 5 pluss 5, ja. Gange pluss 5 en gang til. Så det her blir 7 oppe I 5, og så bruker vi den regelen der, plusse, pluss 5, og så den der, pluss 5. 3 femmer da. Men det jo det samme som 7 oppe 3 ganger 5, som 15 da, I dette tilfellet. Konklusjon at Arne oppøyd I Marius oppøyd I Nils lik A oppøyd I Marius gange Nils. Det var den. Legg merke til en ting som forskjellen her. Når det ganging her oppe, så det når du har A opphøyd I Marius opphøyd I Nils igjen. Altså opphøyd I, om du vil. A opphøyd I Marius opphøyd I Nils. Når det sånn, så blir det ganging. Her derimot, så det A opphøyd I Marius gange A opphøyd I Nils. Og det noe annet. For da det pluss. Så vi må skille mellom når vi har A opphøyd I Marius gange A opphøyd I Nils, og når vi har opphøyd I opphøyd I. For opphøyd I opphøyd I, det ganging. Og den ene gange den andre pluss. Ja, hvorfor det sånn? Jo, da kan du se på et eksempel. Her litt sånn behind the scenes ved hjelp av et eksempel. Ok, neste. Det den regelen der. Kan vi se om vi kommer på et eksempel der nå. Ok, la oss gjøre det her. 7 gange 5 opphøyd I tredje. Noen som har lyst til å fortelle meg hvordan vi skal starte og se på det beviset her? For sånn I prinsipp. Hvorfor tror dere lot vare å viske ut denne? Vi skal bruke den nå, ja. Riktig. Slik at whatever opphøyd I tredje whatever gange whatever gange whatever. I vårt tilfelle nå, så det som skal stå inni her, 7 gange 5. 7 gange 5. Og 7 gange 5. Hvor mange 7-ere har vi? 7 gange 7 gange 7 7 opphøyd I? 7 opphøyd I tredje. Gange. Hvor mange 5-ere har vi?
1, 2, 3. 5 ganger 5 ganger 5. 5. Konklusjon. Min huskeregel at 7 ganger 5, og så parentes opphøyd I tredje, så betyr det at den treeren her, det som sagt, det I hvert fall min huskeregel, at den treeren her skal både på femmeren og på sjueren. Den treeren her skal både på sjueren og på femmeren. Og vi kan ikke gjøre noe mer enn dette her. Ja, blir ikke dette her 7 opphøyd I 3 pluss 3 da, som blir 7 opphøyd I 6? Det fordi det ikke samme grunntall. Bra. For at dette skal gjelde, så må det være samme grunntall, 7 der og 7 der, men vi har ikke samme grunntall her. For her det 7 der og 5 der. Bra. Se på den siste. Noen som kan stirre den der I senk, den nederste, stirre steinhardt på den, og se hvorfor den siste regneregelen der, nummer 23, hvorfor den blir som den blir. Den samme som... Vi kan regne ut på samme måten som der, ja. Det helt rett. Så hvis vi tar og... La oss prøve å se på det. 7 delt på 5. Skal vi gjøre akkurat sånn som du sier. Oppe I det tredje. Hva det lik? Hva første steg? Første steg. Hvor mange sjuere har vi I toppetasjen? Altså, hvor mange sjuere har vi I telleren? 7 ganger 7 ganger 7. Det 7 opphøyd I. Mange femmere har vi I nevneren? 5 ganger 5 ganger 5. Det samme som 5 opphøyd I. 2 strekk foran og 2 strekk bak. Generelt. Arne delt på Bjørnar I Nils. Er lik A I Nils, Bjørnar I Nils. Disse reglene her skal vi bruke mye. Denne og denne. Disse her viktige. Alle som har en kalkulator, ta den opp nå, så skal vi gjøre et numerisk eksperiment. Og hvis dere ikke har kalkis, så ikke det katastrofe. Dere kan dere bare sitte og se litt på. Men det viktig at vi får tak I en annen kalkis I løpet av forkurset, og I hvert fall hovedkurset. Så en kalkis trenger vi etter hvert. Så kan vi ta, regner vi ut, 2 opphøyde nullte, 19 opphøyd I nullte, og 1998 opphøyd I nullte. Sånn. Kan dere gjøre det på kalkis, og så kan jeg gjøre det på kalkis sammen her nå med dere. Da blir det første var 2 opphøyd I nullte. Hva får dere? 1. Halv
Ok, så prøver vi neste. Det 19 oppe i nullte. Du får i 1. Og så får i 1998. Oi, sånn. 1998 oppe i nullte. Det 1. Og det betyr at uansett hva vi har oppe i nullte, uansett hva A er, uansett hva grunntallet er, så er det lik 1. A oppe i nullte er ikke null. Hvordan oppøver man på kalkis? Det kan vi gjøre i øvingstimen. Skal vi forklare, kan jeg gå rundt og vise dere? Men jeg tror det en sånn... jeg tror den ser sånn ut. Casio CFX 98 etter denne. Og så sånn. Og så sånn. Og så tror jeg det den knappen der. Oppøver-knappen der, tror jeg det, ikke det? Dere bruker. Hæ? Nei, ikke sikkert dere ser det, men jeg kan gå rundt i etterpå og hjelpe dere på øvingstimen, så skal vi gå rundt og se på det. Ok, så har jeg en ting til. Hvis vi har 7, ok, med? Tallet 7. Er dere enige at det er akkurat det samme som 7 oppe i det første? Altså det er 7 en gang. Så det betyr at hvis vi også har 19 oppe, så er det samme som 19 oppe i det første. Men den eneren der, når vi ikke skriver noe, så betyr det at det er underforstått en ene. På samme måte som når det står x der nå, så gidder vi ikke skrive en ener foran, for det når det ikke står noe, så mener vi en ener. Men vi kunne også sagt 1, 1 og 1. Men når det ikke står noe, så mener vi, altså a i første er det samme som a. Og da har vi vært gjennom alle potensreglene. Da skal jeg ta noen eksempel. Men før jeg tar noen eksempel, så har jeg lyst til å vise dere noe som mange gjør feil. Hva er feil med dette her? Hvis de nå tar sju der og fem der, altså sju pluss sju pluss sju delt på fem pluss fem pluss fem, er det her det samme som sju oppe i det tredje? Er det her spørsmålstegn? Det er det samme som 7 oppe i det tredje? Det er på 5 oppe i det tredje? Ja eller nei? Hvor mange mener at dette er riktig opp med han? Ok, det er noen som gjør det. Men dette er galt. For 7 pluss 7 pluss 7? Det er jo 3 ganger 7 det. Det er ikke 7 oppe i det tredje. Slik at det som er riktig, det er ikke bra å skrive galt på tavla hvis nok, så da må jeg ta det bort og skrive det riktig i stedet for. Sju pluss sju delt på fem pluss fem pluss fem. Hva er sju pluss sju pluss sju? 21, ja. Eller sagt på en annen måte, det er hvor mange ganger sju? 3 ganger 7, ja. 3 ganger 7. 5 pluss 5 pluss 5, hva det blir? 3 ganger 5, ja. Det blir også 15, men det 3 ganger 5.
Hva kan vi gjøre her? Vi kan stryke treeren, ja. For den treeren der går mot den treeren der. Og hva er det som overlever? 7/5. Det er helt rett. Det er helt rett. Skal vi prøve en liten ting til? +7/7 = 7/7. Kan vi stryke den mot den, og den mot den, og så er det her lik 7? Er dette riktig? Rekk opp hånden alle som mener det er riktig. Dette er galt. Grunnen til at det ikke går an å stryke her, er at når det er pluss mellom, så kan vi ikke stryke. Pluss kan vi bare stryke fordi at det står gange der nå. Det er når det står gange, og bare når det står gange. Sånn som her. Da vi kan stryke opp mot nede. Og vi kan bare stryke opp mot nede når det er gange her. Når det er pluss, forget it. Forget it. Så dette er fryktelig galt. Da må vi skrive det bort, så må vi skrive det riktige. Her nå. Og så hva var det vi skrev? 7 + 7 + 7, hva var det? 7 + 7, var det sånn? Hvordan skal vi gjøre dette? Så når det er plussing, så kan vi bare glemme å stryke, så vi vil liksom lage noe gange ut av det her. Først så skriver vi i hvert fall brøkstreken, den må vi ha der, den forsvinner ikke sånn uten videre. Hva er 7 + 7 + 7, hvis vi skal få det på gangeform? 3 × 7, ja. Og når det er ganging, så er verden fryktelig mye bedre. Og hva er 7 + 7? 2 × 7, ja. Hva vi kan stryke her, da? Yes. Og står igjen med 3/2. Rett. Dere som skal bli økonomer, dere kommer også, hvis dere skal jobbe på børsen en vakker dag, så er det ofte sånn at det er snakk om store tall. Store tall kan det også være i forbindelse med dere som skal jobbe med logistikk, for der kan det være også store kvanta og store volym. Eller sagt på en annen måte, det kan være fryktelig små tall. Når vi skal skrive tall på en litt mer hensiktsmessig måte, når de blir veldig små eller veldig stor, så skriver vi ikke ut alle kommaene bestandig. Da bruker vi prefiks. Og prefiks vet vi at dere har hørt om før, men jeg vet ikke om dere har hørt, ikke sikkert i hvert fall alle har hørt om ordet prefiks, men nå skal vi se litt på det. Og det har noe med det vi nå har sagt å gjøre, faktisk. Det har noe med potenser å gjøre, det er derfor det blir nevnt nå. Og da vil jeg starte med følgende. Skal vi se på det her. 1000. Er dere enige i at 1000 er det samme som 10 × 10 × 10? Kjøper dere den? 1000 er samme som 10 × 10 × 10. Og legg merke til en ting. Det er ganging som er mellom her, ikke pluss. For 1000 er ikke 10 + 10 + 10, for det er 30. Men 1000, det er 10 × 10 × 10. Og hvor mange sånne tiere er det vi skal gange med hverandre? Så hva blir eksponenten?
bakom där så kan ni skriva kilo, för det har jag faktiskt glömt. Av en av grunden så inte begrip. Så här kan ni skriva kilo. Det är inte så att kilo har något med vikt att göra. Kilo har egentligen ingenting med vikt att göra. 50 kilo, 2 kilo, 2,5 kilo. Det vi menar, det är kilogram. Men det heter ju kilometer. Och hur många meter är det en kilometer? Det är 1000, ja. En kilometer. Så en kilometer, det är samma som 1000 meter. Nästa. Tusen, det är ju samma som 10 i tredje, hvis vi brukar det. Och det här är samma som 10 i tredje. För här är 1, 2, 3 nuller. Jag har inte varit nödd att tänka. Vi kan ta det bara 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10, så 6 gånger. Kanske det är lika så lurt att göra, faktiskt. Så det här är samma som 10 gånger 10 gånger 10. Det är den första tusenen. Och så är 3 nuller där. 10 gånger 10 gånger 10. Och vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det är 10 uppe i det sjätte. Och det är en mil. Så i Dagens Näringsliv så kunde ha stått: slik tjente jag mina första 10 uppe i det sjätte kronor. Sånt kunde ha stått i Dagens Näringsliv. Men i vanliga liv så kan vi också då se: slik tjente jag min första miljon. Men hvis det ska vara extra kul då, så kan vi se det här 10 uppe i det sjätte. Så tar vi en annan. 0,123123063. Detta där är ett riktigt litet tal. Och vi ska skriva det där på en annan lite fluffig måte. Det är riktigt, minus för den potensen, ja, men det första är helt riktigt. Men det första här, vi startar med detta talet, 6,3. 6,3 gånger 10 uppe i det. Och så ska vi se hur många vi har här. Vi har, här är det ordentliga kommaet, och vi ska helt dit bak. Och så vi ska bakover. Vi ska gå den vägen. Och när vi går bakover, vad tror du, blir plus eller minus då? Ja, bra. Och så spørsmålet, hur många steg ska vi gå bakover? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så ska vi komma där, då blir det dit. 8. Min huskeregel är: hvis du ska skriva ett pittelitet tal eller ett väldigt stort tal, så brukar vi 10 uppe i det eller annat, plus eller minus. Minus, hvis det är ett litet tal, så det går, ja, så det går väldigt långt bakover, då är det minus. Låt oss ta ett exempel på ett annat stort tal. 452 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det här, då har vi listat att komma där, 4,52. Det är ett exempel bara, 4,52. Och i 10 uppe är det plus eller minus? Plus, ja. Och ska vi gidda och skriva något annat när det är plus? Nej, det trenger vi inte. Och så startar vi då. Och så du ser att, ja, hur ska vi starta den här då? Ska vi starta föran eller bak? Ja, föran blir sagt, eller är det rätt fett? Det har inte något att säga. Men sedan vi start, vi valgte att ha 4,52 där nu, och så har vi valgt att komma där, så är det där vi ville ha komma. Så då måste vi starta där nu.
Det har ingenting å si om vi starter foran eller bak. Men det kan være greit å starte her, for da vet jeg at det dit der vi må starte, siden vi har 4 komma der nå. Så da starter vi her. Så det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hvor stort det tallet der? 10 oppe i det sjette. Hva det er? Det en million, ja. Det en million. Så hvor mange millioner har vi? Vi har 452.000 millioner. 452.000 millioner. Er noen som vet hvor mye det, så dette her er en million, dette her er altså en million. Er noen som vet hvor mye en milliard er? Ja, men hvor mange millioner er det en milliard? Ja, en milliard, det er samme som 1000 millioner. Så hvis de tar bort den karen her, den røde ringen, så dette her er en mil. Det er 10 oppi det sjette. Men hvis vi har 1000 millioner, da har vi altså, går vi hit nå, så hvis vi tar dette her nå, milliard. Så hvor mange milliarder er dette? 452 milliarder. 452 milliarder. Dette kalles på normalform, eller også standardform, og det kalles også liste over SI-prefikser. SI betyr standard international, altså den standarden som er internasjonal. Og husk også på, om vi trykker på seg hyperlinkene her, så får vi si litt mer om det her i Wikipedia, eller hva det skulle være. Så vi som har tiertallsystemet, er nok så vet hvorfor vi har tiertallsystemet. Vi kunne hatt noe annet, det er ikke alle land som har det. Romerne hadde det på en annen måte i sin tid. Men dere vet hvorfor vi har akkurat 10. Derfor. Hør 10 fingre. Da tar vi oss en pause. Så er vi tilbake igjen 15 minutter.